I snart 14 år nå har jeg vært en del av Norges Wrestlingforbund. Jeg har vært en del av noen av de største kampene, i hvert fall i min mening. Jeg har møtt så å si alle som har vært en del av det. Jeg har vært tagteammester med Erik Isaksen. Jeg har vært Norgesmester. Og senest i fjor så var jeg også Europamester, noe som var mitt store mål. Men på det tidspunktet så var jeg også skadet, med at jeg hadde to nakkeprolapser, og jeg var ganske slitt. Men det siste året har jeg kunnet brukt å reflektere og tenke. Og hva jeg har funnet ut av, det skal jeg da dele med dere 13. april, Sagene Festivitetshus. Så håper å se så mange som mulig der.